Trygve, Ja, og det er jo Valdres er jo et område jeg har veldig stort engasjement fra. Vi har jo røtter her i Øystre Slidre sjøl. Faren min har jo vokst opp her, så jeg syns det er alltid koselig når du kan ta en ekstra tur innom Valdres. Når du møtt dine gode kollegaer, hva er det dere har gått i? Ja, det er godt i hvordan du kan bygge flere boliger, både utleieboliger og private boliger. For at det er mangel på den type boliger her i alle kommunene. Og derfor har vi diskutert hvordan kan staten bidra litt bidra til det. Det kan være alt fra at man kanskje kan se på skatten for å leie ut bolig, så det blir mer attraktivt å leie ut en bolig hvis man har den tom. Eller at også staten kanskje gjennom Husbanken kan bidra til å gjøre byggekostnadene lavere, sånn at det kommer opp flere utleieboliger og andre boliger. Fordi alle ordførerne føler seg trygge på kommer det boliger, så kommer det flere folk, og du merker et press på det. Og det er jo egentlig et godt tegn, og at det kan bli en viktig del i distriktspolitikken fremover. Du sa det sjøl, det er noe som har kommet det siste året, faktisk, at vi har for lite boliger i bygda. Ja, det er jo et veldig sånn Det er et problem som det er hyggelig å kunne løse. Og derfor så, men så er det problemet her at det å bygge bolig her er litt større risiko enn å bygge bolig f.eks. i Oslo, hvor da veit du at ikke markedsverdien faller med en gang du har bygd det. Og det er derfor staten må kunne stille litt mer opp i de områdene der det ikke er et trygghet i at hvis du bygger en bolig, at du kan få solgt den for samme prisen som du har bygd den på. Det. Derfor så syns jeg det har vært et nyttig og godt møte, og så må vi prøve å få til en endring hvis vi får ansvar til høsten. Ja, for hvis du får ansvar til høsten, hvis du kommer i posisjon, har Senterpartiet penger til å bruke? Hvor er det dere skal, eller har dere penger å bruke til boligbygging? Ja, det er det som er litt sånn skummelt noen ganger. Nesten alle distriktstiltak blir sett på som en veldig sånn stor utgiftspost. Men f.eks. sist uke så kom regjeringa med et overskridelse på luftanlegget til regjeringskvartalet fra 1,4 til 2,8 milliarder. Så det er ikke nærheten av det vi kommer til å bruke. Var det en overskriden på ventilasjonsanlegget til regjeringa på 1,4 milliarder? Så det er litt sånn skummelt at alltid når det er et distriktstiltak, så er det en subsidie eller en kjempekostnad. Men er det f.eks. bare luftanlegget til regjeringa, som faktisk da har en regning nå på 2,8 milliarder, så er det på en måte helt naturlig. Så vi må klare å snu den og ha en litt mer nøktern pengebruk også på en del store statlige byggeprosjekt, og heller satse utover hele Norge. Nå skal få et litt spørsmål jeg vet du ikke har veldig lyst til å svare på. Men Rødt og SV, de har en del småbrukere og slitere som har en liten torv og et par kuer, holdt jeg på å si, og er engasjert i distriktet og landbrukspolitikk. Hvordan vil du forholde deg til Rødt og SV hvis du kommer i posisjon? Det som er så fint i norsk politikk, er at vi samarbeider på de tingene vi er enige om. Og det er mange saker der f.eks. både Rødt og SV er enige med oss i Senterpartiet til at vi skal kunne dyrke jorda og bruke landet. Men så er for eksempel i rovdyrpolitikken f.eks., så er jo både Rødt og SV på en helt annen planet. Så jeg syns de glemmer litt at noe av ressursene også mange av småbrukene er å kunne bruke utmarksressursene. Og samtidig at man har tillit til at folk lokalt kan bestemme. For jeg syns det er litt for mye regulering også på å kunne utnytte naturressursen sin fra både Rødt og SV. Men der vi er enige, der samarbeider vi. Helt til slutt. Snøskuter. Ja. Vi har et turistområde Jotunheimen bak oss, hvor det er spesielt på vinterstid er det utfordrende nedbøraksjoner. Vi har vært heldige, det har ikke vært de største. Er det noe du vil gjøre for å, i hvert fall på sikkerhet, altså Røde Kors, politi, redning, kunne få gjort det litt lettere å trene og øve på dette? Ja, vi har sagt det nasjonalt at vi vil kunne at kommunene skal få større handlingsrom i scooterpolitikken. Så skjønner jeg selvfølgelig der det er direkte med verneinteresser, sånn at man må ha ekstra forsiktighet. Men i bunnen så ønsker vi at kommunene skal ha større lokal handlefrihet. Og vi føler oss også trygge på at kommuner slik som Øystre Slidre vil være veldig forsiktige med å slippe opp, for at man ser at man da får konflikt med andre interesser. Så. Men vi ønsker litt større lokal handlefrihet i scooterpolitikken. Men selvfølgelig inn på fjellvidda der det er store naturverdier, der skal scooteren bare gå når nøden trenger det. Takk for praten. Ha et ordentlig godt valg. Ja, takk. Det samme.